Jeg satt og spilte spill på en kafé som ikke var utrustet for det. Jeg trengte nett og strøm og mat for å sende strømgranat. Jeg er ikke særlig flink til sånne ting. Så mens jeg lå i en håpløs stilling, ventet på død og på min bestilling, så måtte jeg se meg omkring. Jeg er så lei at folk ikke la meg i fred. De ikke tar signalene. Når jeg holder på med PC-en, vil jeg kanskje bare det. Så vær så snill og ikke plag meg nå. Jeg har så skikkelig drage, så det er så viktig å få ro til virkelig hva jeg må. Jeg må vel bare prøve å kikke bort og bruke hu og fingre fort. Hun bare så på meg og smilte, så var ting jeg gjort. Hvem er han karen som glor fra borti der? Han er litt søt, men likevel. Jeg tror jeg kikker bort og skyter ned med mitt gevær. Det er ikke lett å tenke på et spill når plutselig sånt noe har forvillet seg helt inn i gaven min, så jeg bare konsa vilt. Det er alltid best å gå ifra en vinkel. Ikke vis at man egentlig er spinkel. La dem tro at man er sjefen, ingen sinkel. Sitte meg inn fra 30 grader øst. Må bare sjekke om jeg lada først. Må fort inn under radaren, men må kanskje ha noe først. Så er å gå til angrep som en mann. Det er ikke lett å lande sånt når du ikke har ammo eller rang i dette lange land. Så er det bare å sitte så best man kan, og ikke sitte når presset banker på her i min restaurant. Jeg drepte henne i kveld, for jeg var nødt til det. Hennes figur var så fin, og min var født til det. Hun skrek sitt siste skrikende mål, og så tok jeg med henne hjem for å spåne. Han drepte meg i kveld, men jeg lot han. Han var litt nørd, men jævlig søt, og jeg forstod han. Han kunne ikke gjort den flue for tjei, så jeg lot han slå meg ned. Hennes figur var så fin, og hans var født til deg. Hun skrek sitt siste skrikende måning, så han tok med henne hjem for å spåne. Han drepte henne i kveld, men hun lot han. Han var litt nørd, men jævlig søt, og hun forsto han. Han kunne ikke gjort for tre, så hun lot han slå seg ned.